Ja, maskin, det maskinsjef her. Du, vi har fått en alarm på jordfeil på 32. Så jeg lurer på om du bare kan ta og sjekke det. Det på aktre hovedtavle. Samtidig har vi også fått noen sånn startfeil på ene vifta I forretrøsterom. Jeg mistenker at det en sammenheng mellom den jordfeilen der som bare gjør at vi får problemer med å starte vifta. Ja, god dag. Det Per-Erik fra Bastø 4-maskin. Du, vi har litt problemer med kommunikasjonen på Høglund her, så jeg lurer på om du kan bistå med litt ekspertise her. Høglund med Solutions, du snakker med Didrik. Ja, det kan jeg hjelpe deg med. Ser du aktiv I lista her nå, så da logger jeg meg bare på E. Nå har jeg funnet ut hva som lager alarmen. Det en jordfeil I fremre maskineromsvifte. Ja, nå har du gjort det. Og der ser jeg alarmen borte også.